Ja. Jeg er ferdig at gjøre 2 innslø om Heilig Andan. Heilig Anden er en viktig person. Jesus sier til det året som kommer tankene av meg først av ødelen, at det tilkunnet at gagne at jeg færre bostur. Det om jeg færre ikke bostur, kommer ikke Heilig Anden til tikkere. Som jeg vil sende til tikkene i mine navnet fra fægerne. Det er tilkunnet at gagne og i okra løyve og i Jesus og fyri han og i okra virke det er faktisk okkun at gagne at Jesus før og at hans ande kunne bygge i okkun. Det er okkun at gagne, huks om det. At så langt som Jesus gikk av hjørene, så hadde der han her fysiskt, og tar våre bonder at honom fysiskt, alt godt om det. Det forstanda vi vel, det hadde vi døysene vært, og det er videre bonden at Jesus, men han sier, det er til kunne gagne. Og hva hendte da han før, og halvtje anden kom? Hva hendte da? Da bliv der negv, virkesfusare, tar utratta og negv møyr, ikkje tøyr, men halvtje anden, tjøkken tøyr. Halleluja. Såløsna var det at gagne det vorst. Ja. Til at halvtje anden bor i okkun, det er Guds rujtje i okkun. Det er egentlig Jesus i okkun, han er Jesu ande. Ja. Og til at vi er jo tempelgods, tempelhølle andans, og at vi er høylav, vi er halgai og høylav årsak av Jesu blaue, men tar vi kom her til, at det er det her, ta flytter høyle anden inn, årsak av at Jesu blaue har vasket kun røyn, og så bor han ui okkur. Guds høyleie ande bor ui øyne tryggvandi, hoksa der om tævna løtto. Jeg er ferdig at kjennet av meg at skal tås om onker ting. Og gjøre 2 innslo om Heilig Andan, Halga Andan som han øyder King James, The Holy Ghost. Først ferdig at tås om nøvn Heilig Andans. Og jeg vil skrive 21 nøvn nyer, til møvlet til fløyre. Jeg vil skrive 21 nøvn nyer. Og i øren innslag for jeg tås om 21 oppenberingar ur Guds åre om Heilig Andan, hver han er, hans egenløygar, hans virke, hans personlighet. Han er en personer. Han er en separator personer. Han er ande fægersins, og han er ande sonarins. Men han er en personer. Vi sunnen egna vite, sunnen egna vilja, og sunnen egna kjenslun. Han kan særast. Han bøyder ut gavnar til kyrkjena, så som han vil. Og han hever vit, det så gjør det i Apostlasøvn 15:28 og 4 Korint 2:20. Men hatta vi kommer øren innsleie. Og hersen innsleie for å tåse om, eller for jeg tåse om 21 nøvn Heilig Andans. Og Jesu navn, Herre, bid om at salva øyren av tøymen som høyra, og bid om at dette må bli størst for tøymen, at det er en personer og i trøynhøyden som er og en særstekkelig verlig en hatt og gjøren i enda det. Han er ikke ferdig igjen. To er fysisk i himmelen, Herre Jesus. Og to høyre dere bønner vi tar samfunnet til, men det er alltid jøkken andan. Og Bibelen tåser om vi tar samfunnet også vi andan, samfunnet høyre andans. Kærløy til Guds, nøye vår Herre Jesus Kristus, og samfunnet
heilige andans. Takk Jesus, har jeg bedt om at du gjør det her livande for dem som høyre, og at du åpner tåre eier, at du salver tåre eier, at suttja kvært til øya, at tåre godsbatna liv må bli rukt, og at det må rykast, og veksa, og markfaldast, genga fram, at jeg ber om at du måst åpna dyr og tåre troarlivet, og tåre andlige vandring, at de genge inn i nudjar, hva skal man säga, åpenberingar, ikke nudjar, men ting som de ikke så for, ting som alltid har vært i årene, men som de ikke har sett, at de må genge inn ut til Herre. Vi vet at det er ikke nytt, men til alt giv vi okken ut til noen åre, bid bare om at det må være opplete for tunne falske. Og vi må at dette må virke til tess, og Jesu navnet. Amen. Jeg må si at som at for mot godsbadna liv, hvis jeg ikke kjente heilige andan som en person, hvis jeg ikke hei haft vært løyter her til av Guds nøye, at jeg ble åndsdøpter, begge i 2003, men første fer i 1994, og her som jeg gikk inn i et liv i hele andanen, her som jeg opplevde til at jeg ble løyter av honom, opplevde til at han tog seg ved meg dagliga, og vurste meg, eller lovet meg å kjenne seg. Og til dagliga kristenløyven, og lærte meg Guds ord. Heilige anden lærte meg Guds ord, og lærer meg enn Guds ord. Det er omgående utlært. Men jeg vil si at åren er opplevd det. Så var det godt å være frelstor, og det var rukt, og alt det her. Men jeg vil si at løyve åren det var bare en brøkpastor av røygløygan i løyven som kom attana. At det ble åndsdøpter, fyllter vi hele andan, så det fløyde iver. Og han løyte meg fram til akkurat som du først. Jeg orsakar uttrykket til som å få turbo. Til som å få turbo, altså til et eller annet vårt. Og til han ut her. Det ikke to, og du var ikke trøtter. Og jo bedre du bare at djeva det ivet til hans herre. Det er til at du kommer her til lærer en kjennskap til hans herre. Du lærer å kjenne han. Og det er akkurat som ørnen til vårt. Ørnen får hakst opp av ødlom fuglen. Hun flakser ikke. Hun åpner venklene, og så bøyer han etter vinden, og så du vet, hun bruker den vinden som hun hever, og sitter her oppe, og så bøyer han etter vinden. Her kommer han, så blekker han seg ut, og så fer hun opp etter. Og så fer hun rundt opp etter. Hun bruker oppdriftene, vinden, og så fer hun hagre og hagre og hagre. Men hun flakser ikke. Hun bruker vinden, altså. Og så det vi holder andan, at han blæser her han vil. Du vet ikke hver han kommer eller hver han fer. Du vet ikke. Du sørst han ikke. Men du sørst avvirskene av noen. Du sørst hans virke. Og øyntann, jeg sier bare, altså øyntann største realiseringen, åpenberingen du kan få, til at holde anden, en veruligur personer vi kjenslun som av hjørne. Og han tjat her, han bæger løyde, men han bor også
ui der, du kanst høyra han. Han kan tala vid til. Jeg har opplevd at han mengar ferir. Mengar ferir. Ja. Lat okkum færi jöknun tei 21 nøvn høylei andans. Jeg færi fyrst at lesa dei upp, og så færi at teka dei 8 og 8. Nummer 8, sonarrattar anden. Nummer 2, ande durdarinnar. 3, ande nøyinar. 4, noar og ombøninga anden. 5, ande visdoms. 6, ande vits. 6, ande ras. 8, ande kraftar. 9, ande kunnskapar. 10, ande ötta herrans. 11, lufsins ande. 12, sannløkans ande. 13, uggaren, the comforter. 14, hin evige anden. 15, ande høylaløkans. 16, halgjeanden. 16, ande fægirsins. 18, ande sonarins. 19, Jesu ande. 20, ande herrans. Og 21, visdoms og oppenberingar anden. Halleluja. Sonarrattar anden, nummer 8. Takk eina føreska King James. Og slå opp vi meg til Romerbrevet 8, 14-15. Rom 8, 14-15. Tog jeg så mennesker som vil ha løyder av anda Guds, tøyr sinir Guds. Tog tid har ikkje finnje traldoms andan atur til raslo, men tid har finnje atløyngar andan, the spirit of adoption, vi kvarjon vi dråpa Abba fægir. Så han atløyngar anden. Halleluja. Høylei anden atløyngar anden. Det i kraft av tog at han bor i okkom, at vi Guds bød. Hvis ande Guds ikke bor i der, så du ikke øyne av Kristus her. Det stender her i vers 11. Men om ande hansara som røste opp Jesus fra deion, dvøljest uitekkun, til å si bor uitekkun, ta skal han som røste opp Jesus fra henne deio, øysne livande gjerra. Nei, det vers 9 orsaka meg. Men tid ikke i kjøttenon, men i andanon, så veri at ande Guds dvøljest uitekkun. Nå, nekkar mever hevi ikkje anda Krist, han ikkje øyna hansara. Og her det såleis at ande Guds flyter inn i okkur, vi vera innsikleie. Vi Guds anda tar vi vera frelst. Og såleis vera vi gjørd Guds bød. Og han ikkje ut her iver høver, så du ikkje Guds bød. Men du frelst, så bor han ut der. Men du skal lære å kjenne han. Og veksa ui andanon, veksa ui kjennskapen til luivi ui andanon, og såleis genga fram, såleis veksa. Halleluja. Så det nummer 2 til ande durdarinnar. 4 Petur 4:14. 4 Petur 4:14. Om tid vere håa for navn Krists, glæger tid, til at ande durdarinnar og Guds kviler og pjatikon, ande durdarinnar, the spirit of glory. Ande durdarinnar. Det en durd, altså hele anden durd. Han durdarinnar anden. Ande durdarinnar. Han den durden som skøyn rundt om anlitt Moses her. Han måtte ta skoili og krekva sitt anlitt i Shannoit. Og den durden hon flutti inn i Salomons tempelet da han
gjørst av livet, og tar skulle innvoja til. Sådana kronikebok 5, vers 13. Det bär enda av, som lura blasarner og sangarner var som årt, til å gjøre et ljau at være hårst og jeg prysa og takka herranon, at ta I tar litt opp rødsugne vid lurunon og glimskvalenon og taunløgs ljauførenon og prysa av herranon, sigande tog at han gaur, og hans miskunn værer æver, at huset ta var fyllt vi ein skudje, enn ta husherrans, hatt et skudj, ta sjå et skudj fylla huset, og til vi kallar det et durdarskudj. Ta durdarskudj var òsne oppi av tabernaklen og I Exodus 4. Akkurat det samme. Oppi av tabernaklen. Nu tutt likam Guds tabernakel. Tabernakel et tjald der som man bor. God bor i tabernaklen og tjad han frelstu. Og hans eldur her oppi av, og han bor her inne. Halleluja. Exodus 4, vers 34. Ta huldi og et skudj samkommet tjalde, og durd herrans fyllte tabernakli. Og et skudj, huldi, at hilja til å dekka, og durd herrans fyllte. Durd herrans, vi tås her ande durdarinnar. Tan durden heilig anden. Tan durden en skjønnlig manifestering av hans nærvero. Ja. Halleluja. Og Matteus 16, òsne. Halleluja. Jeg har sett her skutje. Mengan. Matteus 16, vers 5. Ta Jesus ver durdar ombrøytur av fjallnum. Medan han enn tælai, så I et bjarst skudj, skugga I iver tøyr, og så I ein rødd ut ur skudjenum, som sier, hesen mun hottelska I sonur, og I kvarjon veltoknavur, høyre til han. God soneren stod her, god kommende kjøtt, I andre personer tror jeg den kommende kjøtt, god givet til kjennare kjøtten stod her, så kommer det skudj til å holde I anden, og en rødd uterskuinen til rødd Guds fægers. Her har du tru øyntena. God soner stender her, skudj holde I anden, og rødden som kom uterskuinen rødd Guds fægers. Halleluja. Halleluja. Tar sjå altså et skudj. Tar sjå hva det skudj her, og tar kom over Jesus, og han skøyn. Og Moses var 40 der og 40 netter oppi I fjallene, og tella vi god, og til han kom nyer, så skøyn han. Han skøyn, han ser anlitt skøyn, da ble vi skøyna. Og hver jeg for han fører inn, ta måtte han akterkøyre til fyrir anlitt, til han ser anlitt skøyn. Tog at han verilig vært I kontakt vi Guds stort. Guds stort. Og det sast av menneskjon det frelst. Det sast ut av egen, av munne, av anlidsbrage, det sast av hu. Det sast av asjøn Guds antir adamne littje. Ja, det sast. Jeg suttje hver Jehova vittner. Jeg suttje hver baptist. Jeg suttje hver pinsar, og jeg suttje hver lutheranar og heimamisjonsfolk. Det her var imsa durd, men det vil si at jeg har vittne av onka durd. Fullstendig onka. Babsaner har en æra, pinsaner har en æra. For har en æra. Og sommer har en falskan ande av dem. Tyverre. Sommer. Jeg sier sommer. Ja. Anden og egenar, Hebrea brev 29. Ja.
Hebreerbrev 12:29. Jeg glömmer aldrig, jeg halte det var i 5 eller 6. Jeg møtte øynene, jeg sa en drang som kjente fra Reykjavik av, som jeg ikke møtte sammen med, og jeg hadde ofeigur, jeg forrennende, hadde vært Aulasøko, jeg så han, jeg forrennende, han her, jeg forrennende at noen, og pikka han, av ryggen, og han vendte seg vi, og jeg fikk kultagusningar. Jeg sier, er det ikke ofeigur? Han sier, nei, tvillingsbøtje hans her. Og det var deg i egen. Man sa bare Satan av honom. Ikke Jesus, ikke Guds stort. Iver høver. Og han sier, nei, han tvillingsbøtje min. Sørst du? Tvillingsbøtje hans var frelstur, hetta var en ofrelstur. Og det var som å søtte et annet folk, ta i hukt inn i egene. Det var et annet menneske, det var det jo. Men det var jo en annan ante. Det var hver sånn ante. Ja. Guds dørd sast av folket. Jeg glemmer aldri når jeg var til en jævlafest. Jeg var akkurat kommet natt, jeg hadde vært i 2003. Til en jævlafest nere i Misjonshusen, og en maver skulle tala. Men Arnan får opp å tala, så jeg satt frem og leie til at han og han skulle tala. Jeg visste ikke hvor det var, men jeg ventet meg vi, og jeg sa i ansiktet av henne mannen. Og jeg sa bare Guds ljøs, hvordan det skøyn ut fra noen, alt hitt var bare sårt. Jeg vet ikke om det andre en gang. Det var bare svart, morlig men svart og grått og fullstendig. Det var ikke at han sier her, og visste tenn, når han sier bare alvorlig, sånn her. Men det var noe annet. Guds ante. Og så fører han opp på helt denne rimmartale om Elia god. Og det var ikke teori, det var ikke bare kunnskaper, men han visste sånne ting, men han tog seg som en som kjente Elia god. Og her himmel hvor i måneder. Til babsar, himmel hvor i måneder. Det det altså. Nå tåser vi om nummer 3 til andre nøgner, Hebreerbrev 12, 29. Til hvordan mykje svarare refsing halda tid skal han være helt verdur, som hever trakka under fæut son Guds, og hever rokna blau sottmalans vi kvarjen han var halkavur, og et vannhøylagt ting, og hever gjort håan et anda nøgnar. Ande nøgnar, the spirit of grace. The spirit of grace. Nøye anden. Ande nøgnar, han som nå er til. Han som nå er til dagliga til som er Guds bad. Og han som gjever til nøye til å være Guds bad. Nøye kan også være kraft. Han ande nøgnar. Du måste ikke hoa han. Du måste ikke hoa han. Du måste elska han. Og vira han. Og virkjenne han. Ja, halleluja. Nummer 4 Noar og ombøninga anden. Zakaria. 12, 20. Og jeg vil hettla opp på hus Davids og på øybygvar Jerusalems, Noar og ombøninga andan. The spirit of grace and of supplications, fløytel. Noar og ombøninga andan. Han ande nøgnar. Her han ande nøgnar i Hebreerbrev 12:29. Her han ande nøgnar og ombøninga. Han han anden som nåar og som gjever til nøy, gjever til kraft, òsne. Men han òsne ombøninga anden. Ta i god hettler han i det. Ta i han vil helter i det. Ta du stand til å bya. Og han byr, men han kan òsne bya ut her.
Men han byr øysene. Han byr øysene sjálfur. Halleluja. Fyri okkun. Ta sutja vi i Romarbraun 8. Rom 8, 26-22. Somleis anden øysene hjelper okkara vøykløygun. Tøy vi vita ikkje hverjun vi skulle bia fyre, som vi åtto, men anden sjálfur gongur i forbøn fyri okkun. Vi veningun som kunne ikkje vera maltar. Og han som rannsakar hjørstene, void kvært hoer andans av tog at han gongur i forbøn fyrir den høylavo, samsværande vi vilja Guds. Halli anden gongur i forbøn fyrir okkun. Jesus byr fyrir okkun i himmelen som høvesprestur, okkar høvesprestur i himmelen. Men halli anden gongur også i forbøn fyrir okkun. Han byr fyrir okkun. Jeg opplevde av mengan ta i by og måtnanar, ta i by i tunkun, at stedje er og by så av føreskun, så høyre kvat anden byr. Så fai jeg tøyingen, jeg høyre han inn i min innere menneska, og så kan jeg bya til av føreskun, det som anden hever by og i mer, og i tunkun, og i en avkjende male, og i munnen bønar male, så har du tunkutala, til trøyslø av tunkutala til. Til trøyslø, Gjerningar Apostlene 2, til at du tåsar og en kjendum male, som ånder høyra og skilja. Men les så 4 Korint 14. Her sier han, jeg vil bya, og vi må skilja, men jeg vil også bya, og i andanen. Jeg vil syndja vi skilja, men jeg vil også syndja, og i andanen. Og vi er tusinder, og faktisk millioner av gjørende, som kunne vittna til at vi da oppleva bæg etter her, at bya og i tunkun, og vi tar finnes jo bønarmal. Bønarmal. Jeg bya i tunkun kvann morgun og 20-15 minutter, og for jøgn dagen. For under brusna så bya i tunkun atla tøyna. Standi gjer nottra så bya i tunkun. For en tur vi hundun så bya i tunkun. Og tid som ikke har opplevd det vet ikke hva det snakker om. Det snakker om en frukt som du noen gang har smakket en. At det er en underfull frukt. Frukten av en frukt er gau. Det vil jeg vittne. Det er sera underfullt hva det er. Halli anden, ja, han er ombøning anden. The spirit of supplications. A supplication er en ombøn. Ja. Og ta i god hettler ombøninga andan ivet til, så er det for å bia. Halleluja. Mengan er bia, du varst i orskisja bia, og vajtskatska bia, så bia bare tunkun. Kan gå bia lunge i tunkun, men knappt så kommer inspirasjon. Og så vajt i fai at du hatta. Og ting som vi slett ikke hoksa om a bia om, har vi knappt bia om, òsne av føreskun. Det er at anden er bida uimar åren. Men så kommer det, lukka som, så det uimunnen innare, og jeg føler at det kommer ut, og så kommer det, så kommer det ut mine tankar òsne. Og så kan jeg bida føreskun òsne. Jeg vil bida vi andanon, og bida vi skilen. Halleluja. Ja. Ja. Og trias lei av tungu ta i du røyser du opp i samkommende, det kan være husmannjøyd, og du har en bådskap i tungun, hvis det er frigjør, som det er fri vittnesbord eller så, men øyn røyser seg opp og hever en tungu, ja, så kommer en bådskap fram. Og det av Guds ande som virker til, så virker han til at han gjør tøyingene til en annan, så sånn at anker annar kjenner av seg, føler færfrandan om hva andre sier, hva andre byr. Og så kan han si at det er ut, og hinner være styrst, oppbyggt. Det er det. Halleluja. Nummer 5. Ande vursdoms. Jesaja 11. Jesaja 11.
8 og 2. Og det skal komme fram en språte ut ur stamme Usai er pappa Davids. Og en grøyn, hvis det er ikke til en personer, en grøyn skal vaksa ut ur røten hans, at Jesus. Og ande herrans skal kvile på honom, ande visdoms og vits, ande ras og kraftar, ande kunnskapar og øtta herrans. Her skjei andar. Skal visa der. Ande herrans er den første til personeren sjálfur. Personer halka andans. Han er en personer. Ande herrans. Ande visdoms, ande vits, ande ras, ande kraftar, ande kunnskapar, og øtta herrans. Her skjei, hatt henne skjei andar gods, tar jo ikke skjei andar. Nei, hatt ein ande og 6 fasetter. Fasetter. Minst til menoraina, ljósastekjen, her ein stamma oppetter, og ein flamme av tøy stammen eller steltjen. Så er sånne boar her, 1, 2, 3. Det vil si her er 3, og her er 3 grønner. 6, men her er ein som går bønt opp etter. Ja. Og skjei til samans. Det vil si etter ein ljósastekje, og han mittast er så andi herrans, som båler på han, og hinnar 6 er så hesar 6 fasetter. Og tar vi kallar altså andar, men det er ein og sami ande. At det er ein og sami ande. Skjei andar herrans er heile anden, og han er ein. Han er ein personer. Halleluja. Ja. Ande visdoms er vers nummer 5 til Jesaja 11:2. Ande vits, trøsten Jesaja 11:2. Ande ras, til det som er løs her. Ande ras, R-A-S. Han er full råd, han kan gjøre til råd. The spirit of counsel. Ande kraftar, samme verset. Ande kunnskapar, samme verset. Og ande øtta herrans. The spirit of the fear of the Lord. Han virkar ein Guds øtta. Han virkar øtta fyrir herran ut her, ta han bor ut der. Du fyrst ikke latt om det heila. Du fyrst ikke latt synd. Du fyrst ikke latt sannløygan. Når du øttast god, og det er en viringar øtte, a reverence, viringar øtte, det er en sunnur, rattur øtte, som er fullstendig på sin plass. Du er ikke bengen, men du er viring. Du kjenner god, du vet hvordan høylaver han er. Hvordan høylaver han er. Halleluja. Så er vi nok langt kommet til nummer 20, nå får vi holdt vi nummer 11. Det er luftsins ande. Ande luftsins. Og tar vi til å lise alle disse versene, så får vi det knyta til saman og suttja hver halvdje anden er. Og jøkken hans er nøvn. Halleluja. Luftsins ande, Rom 8:2. Til at lov luftsins anda og i Kristi Jesus hever gjørst med frujan fra lov syndarinnar og deians. Lov luftsins anda. Vi geng og vi kommer undrønne, du er alltid undrønne lov. Hun er galtand i vet her hun virkar. Du kommer undrønne nudja lov til at du kommer inn i Kristus. Lov luftsins anda. Luftsins ande. Halleluja. Hev fruja til fra lov syndarinnar og deians. Du flutter ur her. Ut ur myskrunnen, inn i rujtje, elskar jeg sonar Guds. Halleluja. Takk og lov. Luftsins ande, ja. Rom 8:2. Nummer 12. Sannløygans ande. Johannes 4:16. Johannes 4:16. Og Jesu navn. Sannløygans ande, eller ande sannløygans. En ta sannløygans anda, hverjon heimeren kan ikkje takke imot det. Av til at han ser han ikkje, og heldur kjenner han. Men tid kjenna han, til at han bor tjatikon og skal vera utikon. Vi er edda, det vil si bluva. Han var ikke utom ta, det var ikke filter, men han var tjatikon. Han var utanfyr høyr.
Men av til at Jesu blod var ikke bor upp til himmels, tog var der ikke vaskair, tog var ikke fullkommen sottar gjørd enn. Det var det ikke. Det ble gjørst ta Jesus døg av krossen og røys opp at og bær sitt blod upp til himmels og støyte det ut av nøyestålen, sattmaløsene og i himmelen. Vann noen evige løsene her. Og ta Djingo tog det her, og tar boja i Jerusalem, og hele anden kom i ut der, og tar blod filter. Filter. Halleluja. Her øyder han altså sannløykans ande. Vi så her i Rom 8:2 at lufsens ande fru okkom fra lov deians. Vi er kommet i luv og fru fra deia. Således øysen heile anden sannløykans ande, han ikke liknar enn ande. Du måst alltid sutja, ok, han hetta, det vil si at han ikke hatta. Ongen liknar i honom. Han sannløyken. Han sannløyken. Halleluja. Takk og lov. Sannløykans ande. Han lær det sannløykan. Han tåsar sannløykan. Han sannløyken. Jesus sannløyken, men Hellige anden ande Jesu. Han Jesu ande. Så snar Jesus oi okkon vi sunnen anda. God kommet til okkara vi sunnen anda. Halleluja. Ja, men det utfattelig størst. Utrolig nøye. Og en utrolig gava. Så det okkaren, Johannes 14:16. Og jeg vil be fægeren, og han skal djeva til en annan okkara. Og en annan okkara, at han må være tjatikon ever. Jesus har jo vært her okkare, han har jo tatt der hadde vært rivner, og hadde haft det ringt, kom her til min alltid som strevast, og ha tungt å bæra. Og tungt bæra, jeg skal vite at kun kvilo. Tætje og mot, og lære av mer. Det speklet og ei mjukur og lydenlaten hjersta. Han vært her okkare. Men nu gjever han okkon en annan okkara. Men han en annan, altså det ikke, altså Heilig anden ikke Jesus. Jesus ikke fægeren ikke soneren, tar hver som personer, men ein god. Det vil si at tar lujtjast, tar av som natur. Som natur. Ja. Ikke tror ikke god der, det vil si at tar heilig anden ut her og tjat her. Så Jesus kommet. Det Jesu and, men Jesus sitter fysisk i himmelen, men så tøtt tro i øynehøyden, dvorst. Så tøtt tro i øynehøyden. Men vi sier allugavall, og vi skiljer der som til tar trutjer separate personer, men og en god. Halleluja. Ja. Men Jesus sier her i vers 18, jeg vil ikke etterlette tikkun okkana leser, jeg vil komme til tikkara. Så at ta i heilig anden kom, så var det Jesu ande, og indirekta Jesus, og på øyn måte Jesus. Ja. Halleluja. Halleluja. Takk og lov. Okkaren, ja. Det bibler sier talsmæveren, King James sier the comforter. Sars du, ein okkare, han nek vysar jo større enn tu. Han ikke bare talar, men tu. Han alt, altså han kan okka til. Det vil si, han alt det her, som vi da lyser her, han vysdommer, han rå, han vit, han kraft, han kunnskaper. Han nøye, han dord, han simpelthen tun kjelta, altså han som du hadla der et, og han som okkar det. Tui året talsmæver så ølenek minne. Okkar så ølenek større.
Og tog er til det beste året jeg bruker. Halleluja. Så er det nummer 14. Hin evig anden. Hebreerbrev 9:14. Hebreerbrev 9:14. Hebreerbrev 9, vers 14. Hvor mykje meira skal blau Kristus, som gjøknun hin evige andan, offreise sjølvan utan blett til Guds, rønska tykkara samvisku fra deion verskun til at tjena hin livande gode. Hin evige anden, eternal, nekka som evigt, til alt og vere. God feir evig, han alt og vere. God sonur evig, han alt og vere. Heile anden evig, han alt og vere. Heile anden god. Så det stendur at han evig, så han evig, han alt og vere, og vere alt og feiren, sonen, heile anden jo atler lykanek for god. Og hava atler hver især og samla öll fasettene, allar eginløkane tja goddømenun, eller som det stendur i King James, tja god høttenun, the Godhead. Det som god kjemur god sonur, så kjemur god i allar sinni fytling. Kjemur heile anden, så kjemur god i allar sinni fytling. Kjemur god feir, så kjemur god i allar sinni fytling. Du fast ikke bare en trying av gode. Nei. Du fast gode som jeg holdt. Halleluja. Ja. Halleluja. Så det nummer 16. Han øyder halvtjanden. Apostlasøvan 2. Apostlasøvan til øyder King James. Gjerninger apostlana. Gjerninger apostlana, kapittel 2, vers 4. Og de var öll fyllt vi halga andanen, and they were all filled with the Holy Ghost. Halga andanen. Han høylavur. Han halgur. Han høylavur. Han ikke ein allgongtur, velkunnur, trøllkonu ande. Han ikke en spasagnar ande. Han høyla i anden. Han ikke tan større anden til inke indianerne i Sur-Amerika. Som onkur Babsa troboere for nyer her, og tøytet om Bibelen og kallet høyla andan for den større andan. Og kallet brei for rus, og sei for grus. Skamma de av til lorst enda klotte. Nei, han høyla i anden, og der kunne du bare funnet på. Og hvis du ikke har et år for høylagt, ja, så måste du smøya det. Og hvis du ikke etter brei, så kan du bare forklare det, men at ærestan etter det brei. Og har det ikke en sei, så måste du bare tekna det om en sei, og si at det ikke en grusur, det er altså utlupjassar. At det er altså seier, det kunne du godt av smøya for dem. Nummer 16. Han øyder ande feiersins. Matteus 20:20. Matteus 20, vers 20. Ande feiersins. Det ikke tid å tala, men ande feierstikkara som talar utikkun. Ja, kvør, altså hever feiren en annan anda enn høyla andan. Nei, ande feirs okkar, kvør okkar feir til god feir. Og kvør ande hansara, etter høyla anden, som talar ui okkun. Ui okkun. Så høyla anden øyder ande feirsins. Og i Matteus 20:20. Men han øyder øysni ande sonarins. Galaterbrev 4:6. Galaterbrev 4:6. Og Jesu navn.
Og av tog at tidligere syner hever god sendt fram anda sonar sunds og gjørstetykkara råpande Abba fægir. Særst du tror øynjøten her? God fægir hever sendt anda sonar sunds. God fægir, god sonur, ande sonar gods. God fægir hever sendt anda sonar sunds. God fægir, soneren og anden. Anda sonar sunds ui okkun, inn i okkun. Og han råpar ui okkun, Abba fægir. Ande sonar gods ui mer, råpar opp til fægirsins, Abba fægir. Sars du? God elskar så høymen at han gav sin son, og hans soner kom nyer og gjør det fullkomna sottarger, gjør det fullgjørt frelseverk, så soneren fær opp, og så sender han Heilige Andan nyer, og Heilige Anden gjør livande, han livande gjør Jesu Kristi frelseverk, fyrir syndaren, han åpenberer dem da, de kunne ikke skilja det åt han Andan, Anden gjør det livande for dem, og Anden bjauer dem Jesus. Og ta i det så takk imot Jesus, så flytter Heilige Anden inn. Heilige Anden inn, og han ande Jesu. Så snart få at Jesus inn. Vi sier at det får Jesus inn, men egentlig det Heilige Anden. Men han ande Jesu. Så tar det så tatter. Tar så negv øyn, man kunne tro det var øyn personer, men det tror ikke personer. Men øyn god. Halleluja. Ande fægirsins, og ande sonarens. Og så øyder han også Jesu ande, nummer 9. Gjerninger Apostlene 16:6. Gjerninger Apostlene 16:6. Etter at de var kommet til Moisio, kanna og tøyre at fære inn i Betynio, men anden løvde tøym ikkje. Ok. Her må jeg si at jeg har skriva hetta for 12 år siden, da jeg brukte Dalsa Bibel. Her stender altså Jesu ande. Men i King James stender ikke Jesu ande. Her stender bare, the Spirit suffered them not. Og så det altså det rette. Så hatta her vi hatta her vi ikke rett. Hatta punktet her. Og i hesten her. Acts 16:7. But the Spirit suffered them not, ja. Anden løvde dem ikke. Ja. Så men han Jesu ande. Han ande sonarens, og han ande fægirsins. Halleluja. Men så vi får å gjøre, punkt 20 sier, til at han ande Herrens. Ande Herrens, til Jesaja, når lett å tenke Lukas 4:18. Lukas 4:18. Ande Herrans pja mer. Jeg tror at han har salva meg til å prætika gledebåskapen for din fatekko. Han har sendt meg grøa til hjertabrottene. At det tar Jesus siterer Jesaja 1:3 inn i synagogene til han at du kommer ur øymørsene. Ande Herrans. Ande Herrans. Og til at han ande Herrans, hvor Herren? Hvor Herren? God fægir Herren. Jesus også Herren. Jesus Herren. Han ikke bare Herre, men han Herren. God fægir Herren. God soneren Herren. Hvor stod du i? 4 Korint 12, vers 3.
Hvers vegna djevet kunna skilja, at ongen mævur talande vi anda gods kallar Jesus bannajan, og at ongen mævur kan sia at Jesus Herren, utan vi halga andanon. Jesus ikke bare Herre, han Herren. Hvor Herren? Ja, Herren. Hvor Herren? Herren god. Jesus god. Det ikke her vi sagt at han god feir, men han god, og han Herren. God feir Herren, god soneren Herren, og hele anden øysene Herren. Til god øyn. Halleluja. Så vi kommet til punkt 21, og det visdoms og åpenberingar anden. Efesus 8, 16. Efesus 8, 16. At god vars Herre Jesu Krists feir durdarinnar ma djeva til kun anda visdoms og åpenberingar. Ande visdoms og åpenberingar. Høyla i anden tan anden som åpenberar okkun. Åpenberar okkun alt God, alt Guds råd, alt som God har sagt okkun, alt som God har lært okkun. Han gjør det livande fyrir okkun, til lukka fyrir okkun, og utan høyla i anden åpna det og gjør det livande fyrir okkun, så det lukka. Du kan færa skola som avfrelstur 6 år i København og læra, du kommer atter som knokk røytur drumpur. Vi tjukkun, brillun, du ser det som at tosshøtt. Du har ikke lært, du skralthøymur. Kun akkurat samme hildemun. Så du utan du har lært å holde andan. Så det fullstendig skralthøymt. Du har ikke lov ut i overhøver. Nei. Halleluja. Sånne rattar anden. Vi er ratt. Vi atløyingar anden, stendur King James. Atløyingar anden. The spirit of adoption. God vil adoptere okkun og givi okkun anda sonarsons. Så nekv vid lukka som flott adoptera i God vil adoptere okkun. Han har tidsi okkun til sånn faktisk altså han gav sin son, og han adopterer okkun inn som sinner og døtter. Halleluja. Og hever givet okkun anda atløyingarinnar, halleluja. Og han ande durdarinnar, nu fer jeg til jøkne til attur. Ande durdarinnar. Halleluja, the spirit of glory. Ja, som fylte tempelet ta Salomon innvoja i det. Som ta Jesus ombrøytes til dult, luste i ivrunnen her, tar sjau og skudj, og han tan dultens luste av Moses. Ante dultaren er til holde anden, han kan suttjast, han sast, tu sarst og en menneska til frelst eller ikke. Jeg har ikke hørt ta det var vekjengur i det vi kunne gjøre 20. Ta var onkur dansku troboar, onkur dansku prestur, onkur dansku troboar, frelster menn sjåande. Det var ta vekjengur fargen, og ta var stor vekjengur fargen, og i Ridvugen, nek herrans og det var år 18 år. Og så var nästan all bygden frelst. Og så hei jeg ned hjelpar troboaren trakka inn for den der som høvsprett kom over, han vært i Danmark, men så kom han attur, mitt og i Misjonsviken, og han kom til Ridvigar sånt kvalitet, og hver var falt når jeg tar ferdig inn i hatt her huset her til en bønarløt, og han troppa så opp her. Og de sitter fram vid veggen, inn i gangen, inn i køkken, inn i hesastovna, og han fer rundt og teker i hendene av hver til øyneste menneske som satt her, og hukte bare i egen i Adam og sier, du frelst. Var det aller fleste var frelst? Og du frelst. Jeg kan se du frelst. Det skøyn av dem, Så kommer han til en gamla kone, og han sier, du ikke frelst. Sier som øveren vi henne. Altså, du kunne tro det var avfalkalet. Men det passer jeg. Hon var ikke frelst. Hon var en kyrkjegengande høytninger.
Ein vinslurskande, runda vafluetande, knelande vi alt der i få pressens hånd og sitt hødd, signande i ditten og datten, men hun var ikke frelst. Kjente ikke Jesus. Jeg ikke ikke mitt frelsene. Hun var ikke endurfødd. Tenk deg livet. Det en verlig hending av å bli frelstur. Er du ikke blitt frelstur, så er du også frelstur. Er du ikke frelstur, så bor Guds ande ikke ut der. Og dørst du ut i støvene, så først du nyer etter, og ut av høyta stegi. Skal du bli frelstur og komme til himmels, så måste du være endurføddur, frelstur, takk imot Jesus, og så holde andre flytter inn i det, og så først opp etter, til du dørst. Så får andre opp etter. Det er bare faktum. Faktum. Og det måste du tenke i alvara og søtja Jesus med nøyen en bust. Halleluja. Han nåar og ombøninga anden. Han hjelper til å bia, og han bier for der. Han ande visdoms, manglar der visdom i løyvnen. Han kan gjøre der visdom. Han ande vits, vantar der vit. Det stender i Jakobsbrevet 8:5 at om noen at du kan fattast visdom, så kan han bia god, og han vil gjøre noe visdom. Og han røst i andre vits, han kan gjøre der vit, han kan åpne til vit. Det stender om Jesus, at ta lett han opp for skiletøyre, så da skilte skriften her. Så du vit altså, du i ordan, hev du en hjerne, og vet du hva, vanlige folk bruker bare mellom 5 og 20% av sin hjernekapasitet. Til hev vit, det skal bare lettast opp. Og hvor letter det opp? Hold i anden. Han gjev der til rødt og tingene jeg vita, så at du knapt blir sarsht, og det så løys. Andre ras, han gjev der rå, vet du hva? Ikke hatt det. Vet du hvordan han gjev der rå? Tjøkken seg bautsen her. Vet du at du leser han, og bøyer i årene, og han fører deg fram, han minner det jo, og han ferdig at sette ting i samband med hvert annet. Hatt er akkurat som hatta. Da, hatt er det som hendte ved David, da. Jeg har begynt akkurat stender om at her i årtøkken, eller en lærer, og prætikaren, han sier akkurat om at her, så snart vi er opplært av Guds åre, men det er alle andre som lærer det. Det er ikke to. Det er ikke to uten egna strøye. Men tøyt vit, og tøyt vilje må kopplas til øysene. Det er noe annet. Ande krafter, han gjør kraft. Ikke? Han kraft. Lukas 5:16. Enden av versen. Og kraft Herrans vær til stegar av grøa teg. Kraft Herrans vær til stegar. Det er så kraft Herrans kan være fraverande. Hva er kraft Herrans? Følger han ikke. Ingen kraft Herrans. Men så knapt det, så blir du og søker god, og så nu kommer han ned. Nu knapt det er kraft Herrans til stegar. Lett dere nå bia. Så hender nekka. Kraft Herrans vær til stegar. Han ande kraftar. Det kommer ikke bare kraft av personlig. Ta i Guds kraft kommer, så kommer hele i anden. Han vi har som personen til minnes stammene, og tar 6 grøynene og 6 flammer tilsammans. Etter øyn anden. Etter øyn tre. Ja. Det er akkurat som Jesus og grøynene, vintreie og grøynene, videre i Jesus. Men saften er hele anden. Men hele anden er også Jesu liv. Hele anden er Jesu ande. Så du tror øynøyden honker sammen, men det er det trutje personer. Men øyn god. Ande kunnskaper, vant at det er kunnskap. Hvis du vet er øyt, det er du å huksa. The spirit of knowledge,
Men kunnskapur det at hava finnje ting a vita. Det vil si at han veit alt. Ande kunnskapar, han veit alt. Men han er også alt vit, og han er visdom. Så du, kunnskapur er røyt, vit er nekka anna, og visdom er nekka anna attur. Halleluja. Og hette hever heilig anden alt. Andi øtta herrans lujist negv anda høylaløygans. Til han virkar, andi øtta herrans virkar høylaløyga utin i løyve, høylajan levna utin i løyve. At du øttast herran, ta ber ta fruktene at du for at livet høylagt. Han er lufsens ande, og i mun til deians ande, han er ikke deians ande. Ta han er til steder, ta han kommer inn i ditt liv, og iverfløy i ditt liv, så vil du iverfløyder av livet. Ikke deia. Du vil ikke deidaslir. Du luktar ikke som deien, ta. Nå, du luktar av livet. Du er en frisk løygiv der. Nummer 12, han er sannløygans ante. Sannløygans ante. Kom nu til 1. Johannes brev. Halleluja. 1. Johannes brev 4, vers 6. Vit er av gode. Han som kjenner god, høyrer okkon. Han som er ikke av gode, høyrer ikke okkon. Herav kjenna vid sannløygans anda og vittlunar anda. Ja. Halleluja. Så vi høyra god, og vi kjenner hans rødd, og vi kjenner òsne ta onkur talar av gode. Du veist, tu høyra vi høyra en prætgumann, ja, hæsen talar fra gode. Du jeg kjenner sjálfur god. Tu veit jeg at hæsen talar. Hæsen talar ikke rætt. Hatt er falskt. Hatt er vittlunar ande som talar her, og jøkken handa mannen her. Hatt er må jeg pass på. Og så videre. Sannløygans ande ger. Og så i 3. Johannes brev. Nei, 2. Johannes brev. Vers 4. Jeg fegnaist mykjelia, at jeg fann av bøtnum tøynun gengandi ui sannløyga. Halleluja. Boja? Nei, til 3. Johannes brev vers 4. Jeg har vi onga større frøye enn at høyra, at bøtnum mine genga ui sannløyga. At genga ui sannløyga, nun, til å genga fram i andanum, til han er ande sannløygans, til å ta sama. Gongur du i lign, og alt er bare lign, og du er fotler i lign, du har ikke lært sannløygan, talar ikke sannløygan, vorst ikke sannløygan, så har du ikke sannløygans anda. Han gongur ikke hånd i hånd vi lign, han gongur ikke hånd i hånd vi falsklæro, det gjør han altså ikke. Han er uggaren, han uggar okkon, han er hinn evig anden, han lukk evig som fægeren soneren, han er god altså. Han er ande høylavløygans, the spirit of holiness, ta hon tatt saman vi ande øtta herrans. Han er høylavur, han er ande høylavløygans, høylavløygje, finst sannur høylavløygje, så høyla anden her. Og han er halge anden, til hans navn, halge anden, the Holy Ghost, til hans navn. Lukka som Jesus Kristus er navn Guds sonar, navnet til øren person i tryøndene. God fægir er navnet til første person i tryøndene. Første Johannes brev 5, 6. Til at det er trudger som djeva fragrøyng i himne, fægiren, åre og halvdje anden. Og heser trudger er jo 8. Det er ikke øyn og samme, ikke øyn og samme personer, ikke øyn personer. Heser trudger kvært, personaner er jo 8. Ikke heser trudger godaner, men heser trudger personaner er jo 8. 8 kvært, tar 8. Jesus sier i Johannes 20:30, og fægir min er jo 8. Han sier ikke og fægir min er jo øyn og samme personer.
Nei, det er åkt. Bunner saman. Tatt knutter. Ein god. Halleluja. Han er ande fægersins. Han er ande sonarens. Sagt du, soneren er sonur fægersins. Men les Lukas 2, Lukas 8. Kraftins haksta skulle skugga over Mario. Hvor er kraftins haksta? Til høyla i anden. Kraftins haksta er kraftins, til andre kraftaren der. Til andre kraftar. Skulle skugga over Mario. Halleluja. Jeg kan lesa det. Lukas. Lukas 8:35. Og angelen sværa og sier vi henne, halde anden, skal komme på til, og kraft hins haksta skal skugga iver til. Tui skal òsne hin høyla i lutur, that holy thing, som skal vera føddur av ter, vera kalla vår sonur Guds. Men hon var funnet vid baden av halkandan. Sagt du, så nekv er goddømeren, trojøynden knutt saman til årt. At det stendur tja Matteus 8, hon var funnet vid baden av halkandan. Allukavall er god fægir hansara. Men det var god heilig anden som gjør det Marie i bad, som gæt god son i henne måløyve. Så tatt knutter er der, sagt du. Han er bæge sonur fægersins, men av ein hatt òsne sonur halk andans. Av ein hatt. Men fægeren hever til sérstakka plass i at han er fægeren. Jesus hever til sérstakka plass i han er sonuren. Og så er heilig anden. Han er òsne en personer. Ein personer. Halleluja. Og så er han ande herrans. Halleluja, ande herrans. The Spirit of the Lord. Han er ande herrans. Og han er ande vursdøms og åpenberingar. Han åpenberar okkon. Tingene som vi vuja gode. Halleluja. Takk og lov. Ja. Halleluja. Så man har en signa til og åpna til fyrir der mor, at du må skilja etta. Hvor høyla anden er, at han er personer, og at du måste komme her til at du virrer han. At du sarst han som en person, som er verilige tjat her. Ja. Og be han løyade, be han bliva verligan uten løyve. Og varst du kvært, ta i han gjer det. Varst du kvært han som virkar ut her? Han virkar møyr og møyr at du vilt vittna for øren om Jesus. Til det som han virkar ut her. Til Jesus sier det om Heilig Anden at han skulle teka fra hans herre og kunngjøre okkon, og han skulle minne okkon og alt det som Jesus har sagt. Ja. Teka fra munnen og djeva tikkun. Det vil si at han gjør Jesus stauran. Han gjør Jesus stauran. Han kommer ikke og fører seg sjálvan fram. Slett ikke. Han fører til Jesus. Og tar du kommer til Jesus, så fører han til god fægir. Halleluja. Takk og lov. Ja, det hetta for
det fyrre innslag, og så okkur anna kvall gjer jeg sånne innslag som òsni 21 oppenberingar om Heilig Andan. Nu var det ein av navn svipsa i til nummer 19 her som det stod at han Jesu ande. Her stender ikke King James at han Jesu ande, men han bare anden. Anden. Ja. Anden. Men til òsni oit av hans navn. Det stender, menga stender i Bibelen bare anden. Og så okkon frelst og vita vid og anden. Det er akkurat som tar vi suttja navnet Jesus. Ja, men det er ikke bare onkel Jesus. Nei, det er Jesus Kristus. Fyri okkon. Tja okkon. Så at anden løvde tømmen ikke, ja, det er Heilig anden. Halleluja. Amen. Så kom handan oppenberingen på plass. Amen.